Let's pray for Tesla. Not to be mean, but he reminds me of Bobo, his face. Yeah, he is a bit like Bobo. Just that he needs his legs fixed. Was born in this house. Good, because they were so poor. Oh, dude, they have dinner. And my sister has a horse. And my sister has the mosque in, hamster, kanin, hund. Det var egentlig ikke så veldig stort. Det er bare, jeg kan ikke si noe. Du kan tenke inn i hodet ditt, du trenger ikke si alt du tenker. Just men kom og se nå da, Erik. Ok, det var mye bedre enn jeg. Ja, se her da. Ser du ikke det da? Det var fantastisk. Ja, men jeg så bare det der. Kan du gå helt der nede, sånn? Du kan gå over der nede. Kan vi bade? Ja, skal hoppe ut forbi. Ja. Litt over først. Ja. Kan man ta fram igjen? Altså, går det snabbare? Ja. Det är stabila pinnar det här, vet du. Ja. Speciellt här. Den är jättestabil. Den är fin. Kind of Jurassic Park. What's up? Whoa! Excellent! I can't say.
det bra. I get a little bit kind of Jurassic Park feeling.